sammen så mye tilbake til en ny video her på min kanal. I dag så blir det en liten sminketutorial til dere. Jeg har akkurat sminket meg ferdig, og det ble slitt. Så hvis du har lyst til å se hvordan jeg fikk til det, hva slags produkter jeg bruker, og hvordan jeg gjorde det her, så må du bare følge med videre. Husk å abonnere på kanalen min og trykke på bjella ved siden av abonner-knappen for å bli en del av VIP. Så får du kose deg med denne nyttårsaften. Skråstrek, juleselskap, tutorial. I dag, siden vi skal ha ganske mye øyenskygge og sånne ting, eller glitter og sånn, så tenkte jeg å starte med øyenskyggen og bruke teip som jeg vanligvis pleier, holdt jeg på å si. Sånn, da var teipen på plass her. Som en primer til øyenskyggen så pleier jeg alltid å bruke concealer, for jeg synes det funker seriøst bedre. Så det tar jeg da over hele øyelokket. Og siden det da er nyttår og jul, så tenkte jeg å ha litt glitterøyenskygge, siden det er veldig fint nå i jula og på nyttårsaften. Og jeg tenkte å da bruke gull, så det passer liksom til begge deler. Så jeg bruker da de gulle her, men først så skal jeg da begynne med en base. Og jeg er veldig glad å ha mørkere ytterst. Jeg bruker da en sånn her kost, og så bruker jeg en ganske brun farge helt ytterst. Palette her fra Huda Beauty, med den fargen her som er ganske mørkbrun, bare ytterst her. Så tar jeg den samme kosten som jeg brukte i stad, og blender de her sammen. Blending is key, altså dere. Jeg går da direkte over på glitteret. Og på glitteret så bruker jeg da altså fingeren, fordi jeg synes det setter seg mye bedre, og jeg mister ikke så mye produkt av det. Nesten på hele øyelokket. Det er så mye det drysser under her. Det er grunnen til at jeg starter alltid med øyenskygge når jeg skal ha ganske mye av det, sånn at ikke det ødelegger hele ansiktssminken. Bruker jeg altså den samme fluffy børsten fra i stad, og bare ordner litt opp. Så er det tid for eyeliner, og da bruker jeg den her fra The Balm. Og med den teipen her så kan jeg da føle så mye jeg vil, og det er veldig deilig å tenke på. Og da er egentlig øyenskyggen klar, bortsett fra at når jeg er ferdig med ansiktet, så skal jeg også ta sminke, eller øyenskyggen under. Så da er det bare å rive av den teipen her. Og så ser dere at jeg har masse øyenskygg under øyet, og da bruker jeg bare en serviett for å ta det vekk. Og så går jeg over da til foundation. Da bruker jeg Maybelline sin Superstay 24 Hours på en våt beautyblender. På foundation i hele ansiktet så tar jeg på concealer der det trengs, og under øynene spesielt. Den her er fra Tarte. Og da bruker jeg den her siden av beautyblenderen. Somewhere in the distance drums are calling, but no one heeds their call tonight. Jeg pleier alltid å sitte sykt lenge og blende inn concealeren, bare sånn at det blir helt flawless. Går jeg da over til setting pudder, og da bruker jeg det her fra Laura Mercier,
eller det, hvordan man uttaler det. Og det her er jo egentlig en sånn bakingpudder, men jeg liker ikke å bake sånn dødslenge. Rett og slett fordi jeg blir så tørr i huden av det, og det liksom, man ser, altså sminken ser ikke bra ut da. Så jeg bruker bare en sånn her kost, og påfører det her som et vanlig pudder, under øynene og egentlig i nesten hele ansiktet. There are Christmas decorations all around tonight, love it. Da var foundation og concealeren satt ordentlig på plass, og det er endelig på tide å få litt farge i ansiktet. Det trengs virkelig nå. Så da bruker jeg et solpudder fra Bahama Mama, The Ball, og en litt sånn glow-pudder fra Glow. Så da begynner jeg det med det fra Bahama Mama, det som ikke har noe glitter i seg, og tar det der hvor jeg skal på en måte contoure litt. Halsen er da også ekstremt viktig. Man vil jo ikke se ut som meg som sjekket inn på Paradise. Da er det på tide å gå over med det glødende pudderet. Bare litt sånn i skinnene. Bare sånn at jeg får en litt ekstra glød. Får litt i pannet. Altså, det er helt sykt hvor mye bedre man ser ut bare man får litt farge i ansiktet. Det gjør veldig mye. Sånn, og så pleier jeg alltid da å gå gjennom med den kosten med lyst pudder. Bare litt under øynene. Jeg tar ikke noe mer pudder på den da, jeg bare tar det som er igjen på den. Og så bruker jeg da altså rouge. Jeg har blitt veldig glad i rouge, eller blush. Og da bruker jeg den her fra Anastasia med en sånn her børste. Og da bruker jeg egentlig alle fargene, jeg bare blander de litt sånn. Jeg tar det først over her hvor det er litt contour, og så i skinnet. Sånn, og da går jeg altså over igjen med denne børsten. Og da er det egentlig tid for bryn. Og da bruker jeg da brynsgelé fra Anastasia, sammen med en sånn her kost. Og selvfølgelig da en sånn her børste. Det er også veldig mange som spør hvordan jeg påfører bryn. Og det første jeg starter med da er å børste gjennom bryna. Og så bruker jeg da den her med litt gelé på. Og jeg begynner alltid liksom på halen her. Så går jeg over under hit og tegner en strek. Og så fyller jeg da inn brynet etterpå. Lysest her, og så mørkest her oppe hvor det bøyer seg. Og når jeg da har tegnet de ferdig med den her, så går jeg alltid over med kosten igjen. Og jeg bruker alltid å liksom duse det litt ut med kosten foran her. Og så bruker jeg da en brynsgelé, slik at bryna holdes på plass og ikke flyr vekk. Nå er det vel egentlig bare det å fortsette under øyet. Og da bruker jeg den her lille kosten som jeg brukte i sted, og tar restene av den under her. Så bruker jeg da den fluffy kosten med litt brunfarge på seg, samme som jeg brukte i sted på basen. Og så dere, så er det klart for det beste, highlighter. Og da bruker jeg den her fra Becca og Mary Luminizer. Og så går jeg da over med den her, bare liksom akkurat der jeg vil det skal skinne litt. Det er veldig viktig at det blender seg sammen med det andre, så jeg går over med den her kosten. Og før jeg da begynner med vipper og mascara og sånne ting, bruker jeg da setting spray. Fordi hvis jeg bruker den etterpå, så er jeg redd det kommer til å renne. Nå må jeg bare tørke. Så vippene jeg skal bruke i dag, de ser sånn her ut. Veldig fine. Og lime jeg alltid bruker, det er fra Duo.
da påfører jeg egentlig limet på vippene nå med en gang, fordi det må ligge og tørke litt før jeg kan påføre det uansett. Jeg også en av de som liker å ta på mascara før jeg påfører vippene, og da bruker jeg den her fra Lancôme. Bare veldig lite. Og limet skal da nesten seriøst være helt tørt. Så imens jeg venter på det, så kan jeg ta litt Mary Luminizer på en sånn her kost. Ta det i øyekroken. Og under brynet. Og når jeg tar på vipper, så setter jeg de alltid på sånn i midten først, og så lar jeg de tørke litt der, og så drar jeg de ned i kantene. Når du da har tørka nå, så presser jeg de også sammen sånn her, slik at mine vipper og de falske vippene setter seg på en måte sammen i hverandre. Og så bruker jeg da en svart tørr eyeliner, og tar det i våtlinjen her nede. Jeg er også sykt usikker på hva jeg skal ha på leppene, om jeg enten skal ha røde lepper, siden det er jul, eller nude. Men jeg føler jeg alltid har nude, jeg har aldri rød lenger, og jeg hadde rød før, og det var liksom skikkelig fint. Så kanskje jeg skal prøve rød, og så se om det blir fint, hvis ikke så går jeg for en nude. Og da har jeg altså en rød leppestift fra Jennifer Lopez, sin kolleksjon hos Inglot. Veldig fin rødfarge, kanskje litt for bright. Men vi prøver, hvis ikke så er det bare å ta det av. Altså, fargen var jo fin, men den er ikke helt meg. Altså, jeg føler jeg ser som klovn, liksom. Da går vi for den røde, og hvis jeg føler meg ukomfortabel i løpet av dagen, så kommer jeg til å ta den vekk. Det kommer helt sikkert til å skje. Men jeg går så sjeldent med rødt at jeg i dag har lyst til det, siden jeg skal i juleselskap. Jeg håper du likte denne videoen her og har lyst til å abonnere på kanalen min. Husk å trykke på bjella ved siden av abonner-knappen for å bli en del av VIP. Og så prates vi enkelt og greit i neste video. Ha det!